Hei og velkommen så mye tilbake til Minas habitat. I dag er det 6. mars, og jeg tenkte jeg skulle få sådd tomater i dag. Så jeg tar dere med på det og forteller også litt om sorter som jeg har prøvd før, og sorter som jeg har tenkt til å prøve i år. Jeg tenkte jo egentlig at jeg skulle holde igjen på sådden til midten av mars, men så tenker jeg også at det kan være kjekt å gjøre en tidlig sådd nå. Fordi hvis noe skulle gå skeis, så kan jeg rekke å så en runde til før det er for sent, på en måte. Så da har jeg funnet fram litt jord. Her har jeg bare blandet solda hagejord med litt torvfri jord som jeg har kjøpt på sekk. Jeg har også kjøpt meg et sånt lite fiffig pluggbrett, som jeg tenkte jeg skulle få testet ut nå. Hvorfor gjøre det på en måte som man vet funker når man kan prøve noe nytt? Jeg har en del frø her, noen gamle og noen nye. Og så har jeg en haug med merkelapper. Jeg har et litt blandet forhold til det å så i pluggbrett. Jeg synes at det spirer mye bedre når man bredsår i en sånn liten beholder, sånn som det her. Men hvis denne funker bra, så er jo den helt genial. Altså, det er så mange som skryter av at noe bra må du være med. Og her får du altså et pluggbrett med masse sånne små celler, som står da på et undervanningsbrett, som har sånne tapper som stikker opp. Så her kan du altså vanne ned i skåla, så vil pluggene trekke det opp. Og så har man også da et lite minidrivhus på toppen her. Så man da enten kan gjøre helt tett, eller man kan sette den veien her, sånn at det er en glipe med litt ventilering her inne. Og når man skal så, så er det også pigger på toppen av lokket, som man kan trykke ned på toppen av jorda, så du får sånne små groper til å så frø i. Og ikke nok med det, fordi når man skal da få pluggene ut herfra og potte de om, så kan man bare dra ut disse her, og trykke hele den her ned, sånn at de der tappene på innsiden her trykker pluggene ut. Så det er enkelt å løfte opp. Så vi får nå se da om det her var verdt 199 kroner eller ikke. Så over til hva slags tomater jeg skal så. Det er et godt spørsmål. Jeg er fortsatt på leiting etter gode sorter, så jeg liker liksom å prøve noe nytt hvert år. Og en av de nye sortene som jeg skal teste i år, det er en som heter Raibais Kekars. Det er en plommetomat som visst nok egner seg godt til varmebehandling og tomatsaus og sånn, som jeg jo lager av de aller fleste tomatene. Så den skal jeg prøve. De frøa kjøpte jeg på tomatprat.no. Tidligere så har jeg også prøvd masse forskjellig annet fra Tomatprat, og det er så utrolig mange forskjellige sorter der at det er til å gå seg vill. Jeg har blant annet prøvd Bradley, som er en sandwich-tomat, og Curore di Bue, som er en biff- eller saustomat. De har jeg på en måte ikke sånn vært helt super fornøyd med, og jeg vet egentlig ikke helt hva jeg forventer av en tomat. Det spørs jo helt hva man skal bruke den til. Skal man steke den? Skal man lage tomatsaus av den? Skal man spise den fersk? Skal man ha den i salater? Altså, hver tomat har jo på en måte vært sitt formål. Men ja, de skal jeg i hvert fall holde meg unna i år, tenkte jeg. Og det andre her er bare noen mikrobusktomater, som jeg jo har sådd, og som står og vokser på hylla der borte. De også er jeg veldig spent på. Jeg har Yellow Brandywine. Det er en stor favoritt. Det er en sånn stor biff-tomat, som er utrolig søt og god til å spise fersk. Jeg har også laget tomatsaus av den, og den funker fint til det også, men aller best å spise fersk. Så Yellow Brandywine, den skal jeg ha. Her har jeg tatt frø både i 2022 og 2023 selv. Og da jeg var i Sverige i sommer, så fant jeg en fra Runobergs frøer, som var Black Brandywine. Og alt som heter Brandywine, det må jeg selvfølgelig teste, så Black Brandywine skal jeg også ha.
Sungold, det er jo også en av favorittene. Det er sånne bittesmå tomater som er, sies vel å være verdens søteste tomat. Det smaker nesten som godteri, så en eller to planter av den, det skal jeg ha. Og de frø her er jo svinedyre. Men da kom jeg over et lite tips om at hvis du ønsker å ha massevis av den planta her, så kan du jo så en plante, og når du kniper av de tyvene som stikker opp i, langs stammen, så kan man da plante de og lage stiklinger ut av de, så får man massevis av Sungold. I fjor så hadde jeg en kirsebærtomat, Cherry Zebra, fra Solhatt. Den også er jeg liksom litt usikker på hva jeg synes om. Skallet var veldig tjukt, og det ble også veldig fort liksom skrukkete. Det var ikke noe sånn wow-faktor på den. Vi har Tiny Tim, som er en busktomat. Den er jo, den har jeg jo hatt i alle år, og den har jeg hatt ute i hagen, ikke i drivhus. Og den produserer massevis av tomater. Jeg har egentlig syntes at de smaker litt kjedelig, men så prøvde vi å steke de i panna, og da ble det noe helt annet. Så har jeg en haug av sorter her som jeg nesten ikke har noe vits å nevne engang. Men vi har også den San Marzano, som visst nok skal være veldig fin til å lage tomatsaus av. Personlig så synes jeg de var veldig smakløse, men veldig sånn kjøttrike og lite saft og sånn inni, så de egner seg jo tydeligvis bra til å lage tomatsaus av, men ja, den skuffa meg egentlig litt, altså, fordi det er så mange som har snakket om at den er bra. Og helt til slutt her så har jeg også en ny type som heter Marmande, som er en biftomat. Den også tenker jeg å teste, og da husker jeg at det var en av dere som kommenterte at den likte dere kjempegodt. Så den er med her. Jeg har også pleid å ha en plante eller to av pear-shaped yellow. Og den også er bare en helt basic, hva heter det? Pæretomat. Ja. Typ cherry tomat, litt mer smak i den synes jeg enn i Tiny Tim for eksempel. Og så er den jo gul da. Det er jo litt gøy å ha tomater i litt forskjellige farger. Men absolutt ikke noe spesielt med den heller synes jeg. Og ellers så skal jeg prøve å ha litt plass til meloner blant annet i drivhuset, og også agurk. Så jeg trenger ikke å ta helt av med tomatene i år, og det er ikke sikkert at jeg er fryktelig motivert til å lage tomatsaus heller. Så det får holde. Nå har jo det pluggbrettet her 47 celler eller et eller annet. Og jeg kommer ikke til å så 47 planter. Men da slipper jeg kun ett og ett frø i hver celle. Og så sår jeg liksom litt mer enn det jeg egentlig trenger. I tilfelle det er noen som ikke kommer til å spire, og det er det alltid. Eller noen som blir litt sånn deformert. Så da starter jeg med å fylle pluggbrettet med jord. Jeg starter kun med de cellene her. Jeg kommer ikke til å fylle opp hele brettet her uansett. Unødvendig kanskje å bruke en så stor dings til så få planter. Men jeg vil jo gjerne teste da. Så bruker jeg lokket til å punche noen hull her. Så skal jeg også være lur og skrive klar alle merkelappene, sånn at de kan bare stikkes rett ned her. Og da er det bare å begynne å så her. Jeg sår ett frø i hver lille celle, sånn at det er enkelt å potte de om når den tid kommer. Så dekker jeg til frøa med jord. Jeg vanner godt, og så setter jeg på dette her lokket, sånn at det skal bli fint og fuktig for frøa å spire her inne. Siden varmematta mi her er opptatt av sjalottløk, så kommer jeg til å sette den her på baderomsgulvet, på varmekablene der, så de kan spire. Og her kan dere jo se en annen løsning, rett og slett bare å putte det du har sådd opp i et eller annet undervanningsbrett, og sette en boks på toppen opp ned, så blir det også et lite minidrivhus. Så er det bare å vente på at det spirer inni her. Kommenter gjerne og fortell om dine favoritt-tomatsorter. Jeg er alltid på utkikk etter nye ting å prøve. Det blir nok ikke i år, men kanskje til neste år. Da vil jeg bare si takk for at du har sett på i dag, og så håper jeg vi ses igjen i neste video. Ha det så lenge!